Hvordan gikk dette? Jeg kom da i mål i hvert fall. Det var tungt hele veien egentlig, men jeg føler jeg disponerte kreftene riktig. Så jeg holdt helt inn. Men det lugget i krampa de siste tre milene. Det var akkurat på terskel. Nådde du opp til målene dine? 3.45, jeg vet ikke helt hva merkekravet er nå, men jeg vil tro det er en grei tid, ja. Jeg har en annen kompis som kommer i pull i 30 som jeg har utfordret, da. Så hvis han slår meg på tida, så skal jeg gi vekk sykkelen min og aldri sykle Birken mer igjen. Og han har syklet en 700 mil nå på et år, så han er godt trent. Så jeg er jævlig spent. Så jeg vet ikke enda om jeg har nådd målene mine, da, for å si det sånn. Hva skal du gjøre i kveld? Få se den formen. Akkurat nå har jeg ikke følelse i beina engang. Og det begynner å renne ganske kaldt vann over ryggen. Så jeg får se om jeg er i form til å ta med et par pils på arena. Men det må feires i hvert fall. Hvis jeg får beholde sykkelen min.